McDonald's vlogger med podkastet om mat, matlaging, reiser, arrangementer, kultur, livsstil og informasjonsteknologi. Vennlig velkomst. Vi er stolte av å presentere McDonald's vlog, hvor vi kan nyte magiske opplevelser og utforske interessant liv gjennom linsen. Altså, bli med McDonald's for å utforske en ny, spennende verden gjennom vloggen vår. Med McDonald's vlog vil vi oppleve gode historier, og i dag presenterer vi en artikkel om hvordan gjennomføre jobbintervjuet. Når du har blitt bedt om å stille på et jobbintervju, da har arbeidsgiveren sett for seg at du er i besittelse av egenskaper som er nødvendig for å være kvalifisert til stillingen. Ved å forberede deg godt styrker dine muligheter for å komme videre i prosessen. Forbered deg før intervjuet. Les igjennom stillingsannonsen, søknaden og CV på nytt før intervjuet. Se gjerne på bedriftens nettsteder om igjen. Tenk godt gjennom hvorfor du vil ha jobben og hvorfor arbeidsgiver bør velge deg. Hvordan vil du presentere deg selv? For eksempel bakgrunn, interesser, egenskaper og kvalifikasjoner. Hvilke spørsmål kan du få på intervjuet? Hva er dine sterke og svake sider? Husk, vær forberedt på å begrunne. Tenk gjennom hvilken spesiell kompetanse eller egenskaper du kan bidra med i denne stillingen som kan hjelpe firmaet med å nå sine mål, for eksempel, hva kan du tilføre stillingen? Tenk gjennom dine tidligere prestasjoner og mål. Vær forberedt på å gi spesifikke eksempler fra tidligere arbeid som illustrerer hvordan du nådde målene dine. Vær forberedt på å gi eksempler fra din bakgrunn som belyser egenskaper som selvtillit, kommunikasjonsevne, lederegenskaper, energi, motivasjon, initiativ, fleksibilitet, ansvarsfølelse, samarbeidsevne, problemløsning, profesjonell holdning og positiv innstilling. Tenk gjennom alle dine yrkeserfaring og arbeidskompetanser, kommunikasjon, frivillig arbeid, hjemmevernet eller håndballtrener. Den kompetansen og de egenskapene du har utviklet kan ha betydning for den stillingen du søker. Husk å vise egenskaper som selvtillit og energi under hele intervjuet. Under intervjuet bør du være engasjert, frempå og stille med godt humør. Ta med deg notater, CV, søknad, attester og vitnemål, samtidig kontakt informasjon til referanser til intervjuet. Kle deg slik at du føler deg vel. Møt i rett tid. Husk hvilken avdeling du skal til, og hvem som er kontaktperson for stillingen. Fast håndtrykk og god blikkontakt er alltid positivt. Det er normalt å være nervøs, og de vet, den som rekrutterer. Så, si det som det er, det vil dempe nervøsiteten. Vis evne til å lytte. Ta gjerne med notatpapir og penn. Noter underveis, mens rekruttereren presenterer bedriften og jobben. Det gir et seriøst og solid inntrykk av det, og du viser at du er interessert i jobben. Selve jobbintervjuet og intervjuspørsmålene. Du møter en eller flere personer. Intervjuet åpner gjerne med at intervjuer eller arbeidsgiver forteller litt om bedriften og den ledige stillingen. Du presenterer deg og vil så få stilt spørsmål. Snart vil du få høre noen spørsmål som vanligvis stilles under et intervju. Du kan få andre spørsmål, og du behøver heller ikke få alle disse spørsmålene. Vi anbefaler at du tenker gjennom på forhånd hvordan du vil svare på disse spørsmålene. Mens det først vil arbeidsgiver la deg fortelle litt om deg selv. Fortell om deg selv. Dette er et spørsmål stort sett alle intervjuer starter med. I utgangspunktet et enkelt spørsmål, men for mange så blir det et spørsmål som de synes er vanskelig å svare på. Grunnen til det er ofte at en ikke helt vet hva arbeidsgiver er på jakt etter med et slikt spørsmål. En grei oppskrift på dette er å fortelle hvem du er, din civil stand, du har barn, hvor du kommer fra og hvor du bor nå, bruker du fritiden til, utdannelse i kronologisk rekkefølge og hvorfor tok du denne utdannelsen, arbeidserfaring i kronologisk rekkefølge og hvorfor du har tatt de valgene du har tatt, hvorfor skifter du eventuelt jobber. Og til slutt, fortell hvorfor du søkte på denne jobben. Med å følge denne oppskriften, så har du besvart mange spørsmål på veien, samtidig at du har fått vist at du er god å formulere deg, og du har en rød tråd i det du forteller.
Noe av det verste du kan gjøre på dette spørsmålet er å hoppe fra det ene til det andre, og så kanskje tilbake til noe annet, fordi du kan glemte å si noe. Det er også noen fallgruver på dette spørsmålet. Vær obs på tidsbruken, bør ikke være mer enn 4 til 5 minutter. Vær kort og konsis, ikke gå i detaljer. Andre muligheter med dette spørsmålet. Dersom du har hull i CV, eller andre ting som du vet vil være vanskelig å svare på, så har du muligheten til å være i forkant på dette spørsmålet. Fortell om det på din kontrollerte måte, og har du fått sagt det på en bra måte, blir det nok ikke flere spørsmål om dette senere i intervjuet. Dette spørsmålet er også en fin måte å komme i gang på. Dersom du har kontroll på hva du skal si, pugget de 2 første minuttene, så vil sannsynligvis resten av intervjuet gå bra. Hvorfor søker du denne jobben? De fleste vil nok oppleve å få dette spørsmålet på et jobbintervju. Mange vil kanskje oppleve at dette kan være vanskelig å svare på. Dersom du har gjort jobben når du skriver søknaden, altså fortalt arbeidsgiver hvorfor du søker jobben, så har du et godt utgangspunkt for å kunne gi et svar på dette spørsmålet. Det er selvfølgelig viktig at du sier det samme på intervjuet som du skrev i søknaden. På intervjuet vil du i tillegg få muligheten til å utdype dette enda mer. Hensikten med dette spørsmålet er å finne ut hva som er motivasjonen din for denne jobben. Det kan da være lurt å ha gjort litt forståelse om firmaet, samtidig reflektert rundt stillingsannonsen og hva arbeidsgiver er på jakt etter her. Arbeidsgiver er ikke på jakt etter den kortvarige motivasjonen, for eksempel. Lønn, her må du få frem den indre motivasjonen, og da kan noen ting å tenke på være. Muligheter for utvikling i jobben. Utfordringer i jobben. Konkret kompetanse det etterspørres. Avslutt gjerne svaret på dette spørsmålet med å summere opp hva du har og hva arbeidsgiver spør etter, altså presenter løsningen for arbeidsgiver. Hvorfor sluttet du i din forrige jobb? Dette er et spørsmål som kan få mange jobbsøkere til å bli nervøse. Stort sett så har vi gode grunner for å slutte i en jobb, men noen opplever også å bli sparket fra jobben. Om du er i en situasjon der du har fått sparken fra jobben, så er det viktig at du står for det som har skjedd, og fortell gjerne hva du lærte av det, og ikke minst, hva har du gjort for å takle dette? For all del, ikke lyv om hvorfor du mistet jobben, det vil i så fall følge deg videre, og du kan risikere å møte deg selv i døren. De fleste av oss forlater jobben frivillig, men det kan også være på grunn av negative omstendigheter, for eksempel dårlig arbeidsmiljø, dårlig leder og så videre. Det er en ting du aldri må gjøre på et intervju, og det er å prate negativt om din tidligere arbeidsgiver eller kolleger. Det du kan risikere da er at din eventuelt nye arbeidsgiver tenker at neste gang er det kan du prate negativt om. Det finnes også greie forklaringer på hvorfor du mistet jobben, for eksempel nedskjæringer, dårlig økonomi, konkurs med mer. Typiske ting å nevne som grunn for at du slutter kan være manglende muligheter eller utfordringer. Usikker fremtidig med tanke på bransje. Competence. Avslutt dette spørsmålet med hva som tiltrekker deg ved jobben du søker. For eksempel, om du brukte det med manglende utfordringer, så fortell arbeidsgiver hvilke utfordringer du ser frem til å møte i den nye jobben. Nevn minst 3 sterke sider. Dette er et klassisk intervjuspørsmål som du med stor sannsynlighet vil få i løpet av et intervju. Med dette spørsmålet har du mulighet til å skille deg ut fra de andre kandidatene. For å svare bra, så må du ha forstått stillingsannonsen, samtidig hva stillingen du søker på innebærer av arbeidsoppgaver og ansvarsområder. Du bør også prøve å tegne deg et bilde av arbeidsplass og arbeidsmiljø, slik at du eventuelt kan spisse dine sterke sider til å passe inn i dette. Dette er noe du forhåpentligvis har tenkt gjennom når du produserte nøkkelkvalifikasjoner på CV og i begrunnelsen for hvorfor du er riktig person i søknaden. Unngå å ramse opp en lang liste med sterke sider. Studer stillingsannonsen, etterspørres noen spesielle egenskaper, og du innehar disse, fortell om disse til arbeidsgiver. Bruk gjerne noen setninger der du beviser at du innehar denne egenskapen. Husk det at arbeidsgivere som regel ikke er på jakt etter verdensmestere, altså,
de som kan og behersker alt, men samtidig så må du fortelle arbeidsgiver hva du kan tilby. Dette blir dermed en balansegang mellom fakta og skryt. Hva slags arbeidsoppgaver trives du best med? For å gå et godt svar på dette spørsmålet, bør du igjen ha god kjennskap til jobben og innholdet i denne. Ta for deg stillingsannonsen og se på hvilke oppgaver som ligger innunder stillingen. Er det noen av disse oppgavene som skiller seg mer ut enn andre? Begrunn hvorfor du gjorde det valget du gjorde. Hva slags arbeidsoppgave trives du dårligst med? På samme måte som at du må fortelle hvilke oppgaver du trives med, så må du kanskje også fortelle hvilke oppgaver du trives minst med. Selv om du ser at du vil trives med alle oppgaver, så er det allikevel noe vi trives mer med og noe vi trives mindre med. Begrunn hvorfor du gjør det valget du gjør, og fortell også hvordan du vil møte denne oppgaven. Fortell om en stresset situasjon, og hvordan du gikk frem for å løse den best mulig. Dette spørsmålet stilles for å avdekke hva slags reaksjonsmønster du har når det kommer til stress. De aller fleste jobber innebærer en viss form for stress. Det kan være med tanke på tidspress og deadlines, stor pågang fra kunder, utfordrende og krevende arbeidsoppgaver med mer. Svaret ditt på dette spørsmålet vil kunne gi arbeidsgiver en formening om hvordan du vil takle dette i den aktuelle jobben når det står på som verst. Er det reflekter rundt tidligere erfaring, har du opplevd stressede situasjoner eller perioder? Hvordan møtte du dette? Er du flink til å prioritere viktig fra mindre viktig? Blir du mer effektiv under stress? Hvordan kan kollegene dine se at du er stresset? Lukker du døren? Hvilke personlige egenskaper skiller seg ut under stress? Struktur, orden, analyse? Communication? Altså, det viktigste er å fortelle hva du gjorde, ikke hva du følte. Hvorfor skal vi ansette deg? Dette spørsmålet kan ofte bli et av de siste spørsmålene du får. Oppskriften på et godt svar henter du fra dine nøkkelkvalifikasjoner. Det er disse kvalifikasjonene du på forhånd har tenkt ut skal være dine selling points. Se på deg selv som heldig om du får dette spørsmålet, da du får en flott arena hvor du kan selge inn deg selv og dine kvalifikasjoner og egenskaper. Fortell om din motivasjon for å søke på jobben, bruk dine nøkkelkvalifikasjoner til å få arbeidsgiver til å forstå at du har forstått hva du søker på og hvilken kompetanse og egenskaper som er vesentlig for stillingen. Fortell hva du kan bidra med, både faglig og i arbeidsmiljøet. Om du i løpet av intervjuet har fanget opp annen vesentlig informasjon vedrørende stillingen som passer deg og dine kvalifikasjoner, og du ikke har fått dette med i nøkkelkvalifikasjoner, bruk det for det det er verdt. Som ellers i intervjuet, vær balansert, ikke la det bli for mye skryt, men presenter allikevel fakta. Hvor ser du deg selv om 3 til 5 år? Dette spørsmålet er ment for å se om du har satt realistiske forventninger til din karriere, hva slags ambisjoner du har, og om den jobben du har søkt på, samsvarer med dine mål og ambisjoner. Når du skal besvare at dette spørsmålet være spesifikk og ærlig om dine fremtidige mål. En måte å svare på dette spørsmålet er å trekke frem din motivasjon for å søke på denne stillingen. Du kan også fokusere på de muligheter du ser for å utvikle deg selv om arbeidsgiver legger til rette for det. Personlig ville jeg aldri svart at jeg ser for meg å være i en annen jobb, i en annen bedrift, selv om det var en større del av planen min. Hvordan er din helsetilstand? Dette er et kontroversielt spørsmål, da arbeidsgiver i utgangspunktet ikke har lov til å stille spørsmål om din helse, bortsett fra om det er nødvendig, med tanke på jobben du skal gjøre. Arbeidsgiver må i slike tilfeller begrunne dette ut fra din sikkerhet og virksomhetens behov for kunnskap om din helse. Men allikevel, om du skulle få dette spørsmålet på et jobbintervju, så ville jeg personlig svart på dette. Jeg ville referert til fravær i tidligere jobber og sagt at jeg har generelt god helse. En utfordring som kan oppstå med et slikt spørsmål er om du har vært ute av arbeidslivet i lengre tid på grunn av helseutfordringer, noe som kanskje vil komme frem som et hull i CV-en din. Jeg ville da grepet fatt i dette allerede, under spørsmålet, fortell om deg selv, og på en eller annen måte fått sagt noe om dette der. Jeg ville avsluttet med at helsesituasjonen er under kontroll, og at dette dermed ikke har noe innvirkning på den jobben du eventuelt skal utføre.
Husk, ærlighet varer som regel lengst, og da ta dette i fortell om deg selv spørsmålet, vil gi deg mulighet til å styre når og hvordan dette eventuelt kommer opp i intervjuet. Dette vil den som intervjuer, blant annet fokusere på. Motivasjon, virker du spesielt interessert i denne stillingen? Engasjement, brenner du for oppgavene? Kjemi, vil du passe inn? Resultater, hva har du oppnådd tidligere? Etter intervjuet? Send gjerne en e-post der du takker for et hyggelig intervju. Du kan ringe etter ca. 14 dager hvis du ikke har hørt noe. Ikke mist motet selv om du ikke fikk jobben. Glem ikke at når du er blitt innkalt til intervju, anser arbeidsgiver deg som potensielt kvalifisert til stillingen. Det er god trening å gå på intervju. Du kan ha gjort et flott inntrykk selv om du ikke fikk jobben. McDonald's Flog gir deg ikke bare underholdning, du vil beundre produksjonsprosessen av høy standard, fra å velge ferske ingredienser, tilberede perfekte, trygge og næringsrike produkter. På McDonald's Flog kan du bedre forstå den moderne teknologien og kvalitetskontrollprosessene som brukes for å sikre hvert måltid. Du kan legge igjen kommentarer og sende spørsmål til McDonald's Flog. Interessant liv gjennom linsen. Vennlig velkomst. McDonald's Vlog.